God aften og hjertelig velkommen til Legonytt. Det har vært en forferdelig bilulykke klokken 6 i går. Ja, det har vært flere teorier på ulykken. Bilen fløy over mannen! Mannen kastet bilen opp i været! Mannen skjøt over bilen! Nei, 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 en transformer! Du, Mannen bare overlevde. Da gjeng vi over til verden med Vidar Tyson. Ja, det blir litt skyer opp mot noen, eller så blir det veldig fint vær i Kristiansand. Ja, og resten sier seg vel selv. Odd Karsten Tveit har hatt en reportasje i Mumidalen. Hallo, dette er Odd Karsten Tveit, sånn her direkte fra Mumidalen.